President, jammen må jeg si statsråden han blir ikke lei av å dumme seg ut når det gjelder å bruke meningsmålinger. For innlegget til Snorre Valen, etter min mening, var det et typisk eksempel på hvordan man misbruker meningsmålinger. Snorre Valen snakket om at det var meningsmålinger som viste at folk ikke ville ha en liberalisering i bruk av snøskuter. Og så overførte han det til at det var motstand mot Høyres forslag. Men det er jo ikke liberalisering Høyre har foreslått. Høyre har foreslått at det er de lokale kommunene som skal få mer råderett over sine egne muligheter og rettigheter på dette området her. Og det kunne du prøve en meningsmåling og se hvordan den da ville slå ut. Og statsråden bruker dette her gjentatte ganger med tause flertall og tar meningsmålinger som sannhet. Når skal han komme ut av sin villfarelse i forhold til denne type spørsmål? Statsråd Solheim. Jeg tror vi skal være forsiktige med å beskylde politiske konkurrenter for å være dumme, for klokskapen er nok relativt likt fordelt mellom de forskjellige politiske partiene. I hvert fall er IQ-en relativt likt fordelt. Klokskapen kan kanskje variere. Det som er min grunnleggende tese, og som jeg har drevet fra denne talerstolen veldig mye, er at det norske folk på en serie av disse områdene ønsker en balansert politikk. Faktisk ikke ønsker at man skal lytte til de som roper høyest. Man skal altså ikke lytte mest til de rovdyrmotstanderne som roper høyest. Man skal for den del heller ikke lytte mest til, la meg kalle det, naturvernere i byene som ikke har vært så veldig mye i Distrikts-Norge, og som synes det er lett å verne rovdyr langt fra sine egne kafébord, som Gundersen pleier å parodiere. Man skal ikke lytte mest til noen av disse. Man skal føre en politikk som har bred oppslutning i de store gruppene i befolkningen. Og det jeg forsøkte å tydelig dokumentere her, at både når det gjelder en balansert rovdyrpolitikk, og når det gjelder en balansert snøskuterpolitikk, så er det det som har bred tilslutning i Norge.